Har Greland Motorsportcenter den 8 oktober. Ready to race! Och det är, och det är Holte på utsidan, men det är Hedström till toppen för Alexander Wåhl. Och Peter Hedström och Kevin Eriksson. Vi kommer sida om sida och jag ska lova dig, Kevin, han prövar allt han kan. Och han kommer upp först i svingen. Den mästaren i år. Vant i fjol, men vinner i år. Och nu är det Hedström, nu kommer det bli åka av. Hedström provar, gå och provar. Wahlfridsson hänger med i ryggen. Just nu är Eriksson etta, Wahlfridsson tvåa, Wåhl trea i Rally X Nordic-tabellen. Nu har vi fyra varit på att rocka och det är Kevin Eriksson i toppen. Og ikke sidelengs, for dette ikke riktig. Wahlfridsson nå henger på bak der. Nå får Frode Holte virkelig kjenne på nivået her. Hedstrøm, se da! Dere som har vært av sørene. Han på jakt! Tror han ikke likte noe særlig at Kevin Eriksson kom på inneren der og bare forsynte seg av førsteplassen. Men hva skal man gjøre da? Den vil bare bli lengre og lengre og lengre unna. Ute på runde 3, kjører 40,6 nå. Tar 4 tiendeler på Hedstrøm, Kevin Eriksson. 2 runder igjen. Og Alexander Wåhl, det spørsmålet om du må ta til takke med en tredje plass. Skal vi begynne å kjøre alternativt spor? Hedstrøm går i jokeren! Wahlfridsson og Wåhl bare følger på. Og da blir det tett mellom Hedstrøm og Wahlfridsson. Ja, gjør ikke det! Nå skal det bli interessant å se. Hedstrøm, hvis han skal ikke gjøre noe feil nå, hvis han skal kunne komme ut først her. Må vi se. Der er vi ute på siste runde i årets sesong. Og da, Kevin Eriksson, skal du gå i alternativsporet, det vet resten her også. Og det skal også Alexander Wåhl og Lukas Wahlfridsson gjøre. Og Peder Hedstrøm, han ligger bak der nå. Han vet dette her. Det spørs om det litt for langt fram til den hvite og røde bilen. Men se på Hedstrøm da. Han lader maksimalt her nå. Det blir mest sannsynlig Kevin Eriksson. Ja, Wahlfridsson hadde vært i alternativet. Nei, det har han ikke. Han skulle vært der. Åh, Hedstrøm på inneren av Wahlfridsson her nå. Åh, det kjøres så hardt der. Åh, i mål! Ja. Det var de tre som det sto om. Og se Kevin Eriksson. Her skal det bli donuts her, tenker jeg. Fått riktig styr på fjesene her nå. Og kan du ta en hyggelig telefon til fatteren, som borte i USA? Ja, dette her ble en pangavslutning. Det er ikke